Sitter her igjen, og siste dagen med litt bilder og fortellinger. I dag så skal det dreie seg om eventyr. Det er jo egentlig det jeg driver med. Også det vi snakket om tidligere på de andre foredragene har vært hvordan jeg fotograferer. Men altså målet er jo også å ta best mulig bilder for å fortelle de eventyrene jeg er på best mulig måte. Fordi at jeg tar jo bilder for folk som ikke er fotografer. Og folk som ikke er fotografer, når du ser et godt bilde, så tenker du bare, å, det er flott bilde. Men hvorfor det er flott bilde, det kan fotografer kanskje fortelle, eller hvis det ikke er flott bilde, fortelle. Men vanlige folk ser bare flott bilde, og så tenker en fint bilde. Men de kan ikke si hvorfor. Og det er det å klare å fange dem i bildene mine, og så få dem til å se eventyret her, blir beskrivet av måten her med mine bilder, og så blir folk fangende fordi de synes bildet er fint eller interessant. Det er det som er jobben min. Men hva er egentlig et eventyr? Første bildet var fra Australia. Det bildet her det er fra Himalaya, fra Bukdal Gompa i Sanskar. Det er det som jeg er veldig glad i. Det er for meg da, eventyr. Tidlig morgenen på Stongde Gompa i Sanskardalen. Sånne ting som det synes jeg er helt fantastisk. Her altså tidlige morgenen langt inn i Sanskar sin fjellverden, og det er for meg eventyr. Kanskje andre tenker, åh, så langt der går det, så langt borte, så det er ikke farlig helt, men også kanskje noen føler det. Mens andre synes det her blir, det er kjedelig, sant? Dette her er jo ikke, dette er jo bare å gå inn i fjellet, hva er det for noe? Så det med eventyr, det varierer fra person til person og hva som er interessant. Så det jeg skal snakke om i dag er ting som jeg da, eventyr jeg har vært på, som jeg synes er spennende. Og dette her er ett av dem. Det er fra Mongolia, Gobi-ørkenen. Jeg bodde der nesten en uke sammen med nomadefamilie for å leve sammen med dem og se hvordan deres liv er. For det er en av de tingene, en av fordelen med fotograf, er at jeg kommer inn i miljøer som jeg aldri hadde fått kommet inn i hvis jeg ikke hadde kamera mellom hendene. Og det er en av drivkreften også bak dette jeg driver med, å møte mennesker i helt forskjellige situasjoner, forskjellige miljøer, og det synes jeg er veldig fascinerende. Akkurat her sånn, da jeg kom inn i denne lille, det er bare en liten ger, kaller de det i Mongolia, den har gjort den der. Jeg kom inn der og ble ønsket velkommen av mor i huset, med da en svær bolle med kumis. Men kumis er egentlig gjæret hestemelk, men de har en, dette her kalles for kamelkumis da, på norsk. Gjæret kamelmelk. På folkemunnet kaller de det for kamelvodka. Og jeg er ikke akkurat så glad i alkohol, og i hvert fall ikke når jeg har laget av gjæret kamelmelk, men det er klart at jeg måtte jo ta en liten bolle, og jeg fikk i meg noen slurker da. Altså det tygge fettklumpene og dra ut kamelhårene. Men sjåføren min da, han var ikke helt fremme med dette her. Han drakk sine 3-4 boller og sovna under TV-en. Men dette her for eksempel, dette er for meg ordentlig eventyr. Og så jeg reiste opp, jeg var en uke, bodde jeg på en sånn lekter som går opp Kongofloden. Og de reiser da fra Kinshasa til Kisangani, det er ca. 140 mil en vei. Det tar 6 uker tar det for den der svære lekteren her, og så komme opp dit. Og folk bor her, de jobber som, kan si, de lever av oss å selge ting i de små landsbyene hvor båten stopper da underveis oppover elva. Jeg bodde her en uke og tok bilder, og det var på en måte, det var veldig eventyrlig, spennende, litt slitsomt. Det var 200 mennesker ombord og ett toalett. Og det går veldig sakte, det går ca. 5 km i timen, så vidt det bare humper liksom, oppover elva. Veldig varmt, og folk er veldig skeptiske til meg i dag, sånn som hvit mann med svært kamera. Så tok det meg flere dager før jeg fikk lov å ta bilder, og før jeg liksom ble kjent med folk. Da. Men dette er eventyr for meg. Dette her også er, synes jeg, er kjempespennende. Jeg krysset Baikal-sjøen på isen, kjørte over isen for et par år tilbake, 3 år tilbake er det vel nå. Utforsket isgrotter, det er jo 27 øyer, i Baikal-sjøen, og mange av dem har sånne isgrotter om vinteren, og sånn. Det er utrolig flott.
Det går fort oppover, og det litt sånn skremmende, fordi han fortalte han kameraten vår, Jima, han kjørte bilen. There is one car falling into the ice every week. Ja vel. Det gikk bra, vi kom i hvert fall gjennom den isturen der. Dette her meg stående på et fossefall i Guyana, Kaichur. 126 meter visst ned der, så ikke det helt feil. Også på meg da, eventyr å reise inn i regnskogen her. Reiste rundt i Guyana kan også være litt krevende, det ikke bare motorvær der heller. Så mens på den andre siden så må man ikke alltid reise til andre siden av jordkloden for å oppleve eventyr. Det holder med å være i Oslo. Dette på Vettakollen, ved Bånnkjernegrotta. Jeg kaller det for verdens trangeste grotte, for en mann av min størrelse. Og dette her ikke det trangeste partiet, bare så det sagt. Og det meg som ligger der og kjemper gjennom. Dette sånn jeg liker å gjøre en gang iblant. Ta med unga mine hit, og så drar vi hit i en sånn lørdagstur hit. Og for dem så det ingen problem med krabbe gjennom her, men for meg så det en utfordring. Men det liksom den der å kjenne litt på liksom dine egne begrensninger. For det hadde vært litt trangere, så hadde det ikke kommet gjennom. Og så det så kjenne litt på hvor går grensen mine denne, det synes jeg fantastisk. Men kanskje eventyr å få et neshorn etter seg. Jeg var i Nepal, første gang jeg var i Nepal for mange år siden, så drev jeg og tok bilder av noen disse indiske neshornene, og de ganske aggressive. Plutselig så kom det et neshorn løpende etter meg. Jeg var til fots da, så jeg måtte opp i tre, og den sto rett under meg neshornet med det svære hornet sitt, og blåste, og satte der en 10 minutter tid, og så forsvant det. Sånn jeg ser rundt, jeg har vist det bildet tidligere, hva jeg har med i bagasjen. Nå det Canon EOS R jeg bruker stort sett. Det lett og fint kamera og veldig bra på høy ISO, og selv om det jo ikke myntet på sånn kjempeprofesjonelle fotografer egentlig. Det jo litt sånn amatørkamera, men det jeg har brukt det i regn og sandstorm og snøstorm og alt, og det bare går spiller som pokker. En annen ting mange spør om når du på sånne langturer hvor du ikke får lade batteri på flere uker. Og her bare et eksempel. Jeg tok nesten 4700 bilder på ett batteri på den nyeste Canon EOS R. Jeg vet ikke hva produsenten sier, om det 1000 eller 1300 bilder eller sånt, men det bare snakk om å være forsiktig og bruke minst mulig skjermen bak, og være liksom, slå det av hele tiden, og bare spare strøm, så kan du bruke, det kan bare rekke og rekke og rekke også. Så har du da 10 batterier, ikke sant, så Kongo et land som jeg med det, så det altså hele landet jo eventyr. Nesten hva den gjør i Kongo, så det eventyr, i hvert fall for en nordmann da, selvfølgelig. Ikke sant? De røde prikkene her steder jeg har vært i Kongo. Jeg har vært i Kongo 3 ganger og reist rundt der med båter og biler og godt har gjort og mulig. Og det er mye spenning i Kongo. Litt vanskelig til tider å reise rundt der, også farlig, særlig i øst, på grunn av militser og ja, mye som skjer, men så langt har jeg ikke opplevd noen store problemer da, i Kongo. Dette fra Kinshasa, hovedstaden, hvor jeg tok bilder av noe som kalles for Les Affaires, kaller de det, en fransk ord. Det en menn, noen kvinner også, som kler seg litt sånn fint på søndager og helgedager, og så sprader de rundt i gata. Men dette her sånn som jeg liker. Dette ute i Kongofloden ved Kisangani, hvor jeg da dro ut for å fotografere de som ble fiske ute i floden her. Dette verdens dypeste flod. Jeg tror det 230 meter det dypeste i Kongo. Her sitter jeg da på knærne i denne her utehula av tømmerstokken med to kameraer liksom etter hver skulder. Og nervøs. Men sånn det. Jeg kan jo ikke pakke med kameraen i en vanlig bag og så skrive en sang om det jeg ser. Jeg må jo ha kameraet sånn og fotografere det derfor jeg her, ikke sant? Men se på de gutta her også. Her står disse gutta ute i denne her ekstreme strømmen, og så samler de en fisk av sånne små teiner som er lagt ut da.
Og som du ser så putter han alt sammen I munnen da, fisken. Jeg ser den her liten gulig. Vagenia-folket kalles dem, og hvis du ikke har stor munn, så får du heller ikke mye fisk. Her jeg på en litt lengre østover, bare for å ta med en liten et eksempel på hvor skjørt det da, det drar på sånne såkalte ekspedisjoner. Her har jeg leid den eneste firehjulstrekkeren I byen, I Kindu, jeg skal inn I en gullgruve. Langt da går det, flere dager å kjøre. Og så må vi få denne bilen over elva, og så det bare sånn lekter de har til å krysse av. Det planker og alt mulig da, for å få denne bilen over. Ale mu to ke pai bon, so ke ngambe aku. Der kunne hele turen, også tre uker, kunne gått rett I asken. Ja. Sånn Kongo, det mye armere bein, men man kan ikke være stressa I Kongo. Man kan ikke kikke på klokka av dårlig tid også. Det bare å smøre seg med tålmodighet. Nå skal jeg ned til Kinshasa. Den røde prikken litt til venstre, nede. Eller jeg vel ikke midt I. Og så, nei, nå skal jeg faktisk helt oppi, nei, jeg skal til Kisangani nå, nå skal jeg til Kisangani og padle på, eller reise på elva. Kisangani ligger litt oppe, og så, jeg har ikke noen piler dessverre, men I alle fall da, Kisangani, så skal jeg reise nedover Kongofloden med båt. For det første da, så det vanskelig å få tillatelser til å gjøre alt det her, fordi at de som sitter på rettigheten, eller skal man si, for de som styrer dette landet, de synes det rart. Hvorfor skal en hvit mann inn I junglen? Hva han her å gjøre? Og så koster det penger, de må betale. Det bestikkelser, og det veldig ubehagelig sånn sett. Da. Men I alle fall, Jacques, som min tolk der nede, han ordnet papirer og alt mulig, og fikk tillatelse av lokale politiet, og så dro vi og går det da. Og straks du kommer ut utenfor byene I Kongo, så det bare helt, så det tilbake I tid, virkelig også, det fantastisk, folk nysgjerrige, barna løper etter meg og drar, jeg har litt håret og armen, ikke sant, og det de ikke vant der nede, de drar I håret og armen min og lurer på om jeg egentlig hører opp I trærne. Det er som jeg drar tilbake 100 år I tid. Vi sov I små landsbyer, jeg slo opp teltet mitt, myggteltet mitt, inne I så her, jeg fikk jo, hadde med mat da, til høvdingen, Og så fikk jeg lov til å sove inn I sånne små som det huset sånn. Og så alltid var det barn som kikket på meg. Voksne som var veldig nysgjerrig på hva jeg drev med. Og jeg husker det, så jeg lå her, la meg klokka 8, sola gikk ned. Og så våkna jeg klokka 1 natt, så hører jeg sånne trommer inne I junglen. Men så der, hører myggen surre utenfor, jeg fuktig og varmt. Og så hører jeg sånne jungeltrommer som et eller annet sted langt ute I regnskogen. Det som å være et eventyr. og så... Dette også da, langt inn I junglen, ikke sant? Og så, som fotograf da, så dette her jo kanskje en klisjé, ikke sant? Men sånne ting som det tenker jeg aldri på når jeg fotograferer. Jeg tar de bildene jeg føler riktig der og da, og så, om det klisjé eller ikke, det spiller ingen rolle. For de som sier at det en klisjé, ofte så det kanskje noen fotografer med alpeløp og snei som bor nede I Paris. Eller, og så jeg bryr meg egentlig ikke så mye om hva de sier. Jeg tenker mer på, jeg føler at det bildet her forteller hvordan jeg opplevde regnskogen. Her jeg tatt på kvelden, det kommer en fyr padlende forbi meg, akkurat det sola går ned. Flott. Men det som var målet for turen sånn, var en liten landsby langt inn I junglen, som jeg hadde hørt om, hvor det da 19 år tidligere hadde bodd en hvit høvding,
Og så en belger som hadde bodd her i 6 år og vært høvding I en landsby her sånn. Det samme som den der apokalypsen nå, vet du, med hvor Kurtz eller som Marlon Brando bodde inne I regnskogen og var høvding for noen folk. Men I alle fall da, det gjør det, jeg kommer til en landsby, masse frem og tilbake, så det bruker jo tid på det her, så kommer vi til en landsby, og jeg har fortalt om det at det har ikke vært noen hvite her på 19 år, og det var han siste som var her, det var han hvite høvdingen, så alle de barna her, de har aldri sett hvite folk før. Så da jeg kom, så var de utrolig nysgjerrige. Og så for meg da, for lov å, de skeptiske selvfølgelig, og for lov å ta bilder her, og det noe jeg alltid gjør når jeg ute på reise, med bilder av min familie, av mine barn, ja, min kone, og han sitter I midten der, det Martin, Martin jo sånn bibelsk navn, men det han som høvdingen her. Og så viser jeg en bilder av, her barna mine, sier jeg, ikke sant? Og så, ja, her kona min, og kikker han på meg, og sier han, ja, så har bare en kone, ja. Så, og da kommer jeg liksom måtte, under huden på dem, og så blir vi kamerater, ikke sant? Og dermed så blir jeg også invitert til å være der og fotografere. Og så sier han til meg at, ja, ignori, han skal ha en sesjon, og det noe, og så han skal kurere noen, sier han da. Ingen vet hvem som syke, ingen vet hva som feiler den person som syk, men han skal kurere noen, jeg får lov å bli med da. Dette her ignori. Han en medisinmann, sjaman, og han drikker en blanding av gjæra mais og motorolje. Fordi at her det ikke noen motor I det området her, ikke sant? Da vi kom med den motoren, kanskje andre tredje gangen han har sett en motor før. Så for han, så liksom olje, det smører motor, olje smører også menneskekropper, sier han da. Så han drakk da en blanding av det her, og ble kanakas full, og begynte å danse og synge litt. Men hvem som var syk, hvem som skulle kureres, var det ingen som visste. Helt til han plutselig åpnet munnen og tok fram barbebladet og begynte å skjære seg tunga. Det var han, ignorer selv, som var syk. Han hadde besatt av en ond ånd. Og for å bli kvitt den onde ånden, så måtte han skjære seg tunga med barbebladet. Ikke sant? Det var helt naturlig. Og så måtte han etterpå putte krutt inne I såra. Og da han ferdig med, så sier han til meg, Mosungo kalles av hvite folk her. Du, Mosungo, hvordan føler du deg? Har du en ond ånd I deg? Svaret var nei. Jeg sa at jeg var helt fin. Men det sånne ting som dette her kunne vært det kunne skjedd for 200 år siden, bortsett fra klær og solbriller selvfølgelig. Da. Men dette her en gammel tradisjon som, som foregår fortsatt I det dypeste av junglen I Kongo. Jeg skal enda dypere inn I regnskogen. Nå skal jeg til Ny-Guinea. Ny-Guinea, jeg har vært der en rekke ganger. Første gang jeg var her var I 1990 vel. Da var jeg 3 uker inn I regnskogen her og tråkket rundt sammen med en kamerat. Og Ny-Guinea et utrolig fascinerende sted. Det liksom et av de få stedene I verden hvor det fortsatt finnes ganske uoppdaget ting. Da. Jeg leser jo stadig vekk, det så feil å si, men en gang iblant så leser jeg at det fortsatt, at det møter nye stammer som aldri har sett hvite folk før, som fortsatt oppdages inne I junglen der. Og her da det området jeg skal inn I da. Du ser på denne kart her sånn, du ser helt øverst står det Jaipura, og nederst står det Merauke. Så det vi gjør, vi flyr fra Jaipura til Merauke, og fra Merauke flyr jeg til Agat, som til venstre, rød prikken til venstre der. Og der starten da, på vår lille ekspedisjon. Wamena, det den byen vi går mot der, det oppe I fjellene, men vi skal ikke helt dit nå, vi skal bare opp mot kanten av fjellene der. Da. Og det det minst utforskede området, hvis nok på Ny-Guinea. Dette fly vi fløy for å komme til Agats. Lite propellfly, det ble jo selvfølgelig flere avganger ble kansellert, dårlig vær, for bra vær, jeg vet ikke, I alle fall de kansellerte jo hytt og pinne, men I alle fall. Til slutt da, så kom vi dit, og Agats et veldig spesielt sted også. Alt det hviler jo oppe der på en sump, og sånn det altså stiene rundt omkring når du skal gå her, og det viktig å påpeke at det krokodiller her, og det også da en del slanger her, og du synker, så dette ned I hjørnet, så synker du til opp til navlen med hjørnet. Så det kanskje ikke et sted å
ta seg fem øl og gå hjem etterpå. Men her ruta vår, vi fra Agats, så det med motorbåt så langt vi kan opp elva, helt til den røde prikken som på toppen av den der streken min. Og derfra så skal vi gå da og padle tilbake til Sengo. Vi har regnet en 3 ukers tur, men her sånn så kan alt skje selvfølgelig. Første delen går av med båt oppover. Det veldig dyrt og vanskelig, fordi at det vanskelig å få bensinen her, ikke sant? Og så ser de oss da, som jeg var sammen med 2 kamerater der. De ser oss som hvite, ikke sant, og tenker penger. Så og det forstår jeg, sånn det bare, ikke sant? Og så vi betaler da i dyre dommer for å få båt opp så langt vi kan da. Helt øverst i elva, hvor det begynner å bli for grunn til at vi kan komme videre med båt, så går vi av og... Her begynner vi da å gå innover junglen. Vi har med noen portere som vi har leid, som bærer hjelp oss å bære, og som kjenner veien. Og det er ikke noe stire, det er ikke sånn som, det er ikke noe blåmerka turistforeningens stire her dessverre. Det er sumper, regnskog, altså det er svært ubehagelig. Og så det visst nok også veldig mye malaria her da, i disse byene, små landsbyene her. Masse kryp, edderkopper og ikke minst av denne her, disse blodiglene. Jeg talte vel 300 som jeg dro av huden min. Etter nummer 300 så slutta jeg telle. Det er ikke noe farlig, men det er ubehagelig, ikke sant, å ha dem på huden da. De suger blod og det er ikke en liten skapning, ikke sant. Men menneskene som bor her sånn, det utrolig fascinerende mennesker. Og så en som heter Paul Taylor, en veldig kjent antropolog, amerikaner, han... hevder at det fortsatt praktiseres kannibalisme inni junglen her sånn. Ikke at de spiser fordi de sultne og har lyst på en hvit mann til middag, men fordi at det religion, ritualer, skikker, de har veldig mange rare skikker her inne. Og de fortalte meg, han en som jeg snakket med der, han jo derfra da, men han snakker litt engelsk og sånt, og han kjenner jo kulturen godt og sier at hvis for eksempel en kvinne stjæler grisen til høvdingen, så kan hun bli spist av stammen som straff for det. Så det mye rart. Men det virkelig et merkelig sted. Og du bor oppe i trærne, høyt oppe i trærne, og de bygger ny hytte omtrent hvert 3. år, fordi at alt her sånn bygd av junglens ting. Det er ikke noe spiker og nylontau her. Og de bor, mange av dem bor jo 20 meter opp i trærne. Så det eneste de redd for med noen motorsag selvfølgelig, men det ikke mange her. Og årsaken til at de bor så høyt oppe insekter, og så varme, og også da at det har vært en del konflikter der, sånn stammekriger da. Det vanskeligere å selvfølgelig ta en stamme som bor opp i tre der, enn å ta en som bor på bakken da, så... En annen ting som sånn litt vanskelig på sånne turer som dette her, selvfølgelig maten. Disse gutta de fanget noe som kalles for koskos. Det ikke apekatter her, men koskos noe som flyr opp i trærne. Problemet det at altså, vi jo opptatt av å gjennomsteke maten og alt det der, men her sånn, så det bare så vidt de griller på bålet, og så kutter de opp og spiser det nesten rått. Det er veldig annerledes enn oss, disse menneskene her sånn. Jeg er så heldig for at jeg har fått lov å oppleve disse menneskene her. Det 3. gangen jeg inne i det området her i junglen. Og det femte gangen jeg har vært på Ny-Guinea da. Også en annen ting, som de har fått tak i proteiner, jo litt vanskelig. De skyter jo dyr og sånt, men også den sagolarven. Det de gjør, de kutter ned noe som heter for sagopalmen. Og så når det detter ned, og så rotner det, og da legger en bille, legger egg eller larver inni denne her stammen. Og de blir, som dere ser her, sånn svære, tjukke, feite, hvite saker. Tar dem ut, og så spiser de dem. Og det veldig proteinrikt. Jeg har jo smakt på dem, og det ikke akkurat lørdagsgodteri, men greit nok, for dem så det. Og så hadde jeg med meg, alltid med på reise, sånne sovero, sånne små sånne plastikplugger som du stapper inn i øra for å få sove, ikke sant? Og han kubben her, vet du. Han så de pluggene, ikke sant, og tok tak i blå plugger da, og stappet med nesa. Du ser nesa hans, han har det nå. Og dette vil han så gjerne kjøpe av meg, så han kom med en sånn liten kashuari, den ful, den lille fulungen der, som han ville bytte da mot disse ørepluggene da, for hvis han hadde det med nesa, så var han den kuleste karen i byen da, eller i landsbyen.
Så jeg var grei og ga han både dem og et par til som var rosa. Så han var veldig fornøyd da. En annen ting at man hører om sånn som Amazonas, så har stammene veldig ofte egne medisiner hvor de finner ting fra junglens dyp, ikke sant? Hvor de kan kurere både en og andre, men det har man ikke her. Alt, altså åndene får skylda for alt da. Hvis en kvinne blir syk, så er det fordi åndene vil det. Hvis det et barn detter og kutter seg på øyet som en lille jente sånn, så er det fordi åndene vil det. Så det var ikke noe som, og hvis åndene vil du skal dø, ja, så sitter du stille i en krok og så dør du. Det ikke noe sånn at vi prøver ikke å kurere den personen der, for det er åndenes ønske. Og mange av dem har jo, altså han, kameraten her, han har aldri sett hvite folk før han møtte meg. Og det veldig trist da, og det, ikke sant, jeg ser jo piggene i nesa hans, og så har han mahognipinne gjennom nesa under der, men så har han da et perlekjede fra Nille eller noe sånt nå, rundt halsen. Så selv om dette her er på mange måter helt upåvirket av vår verden, så er det likevel påvirket, for du ser så sånne ting som det, og det er litt trist, synes jeg da. Men vi går innover renskogen, vi går og går og går, og det er jo, som jeg sa, jeg er aldri tørr, det er en tøff jobb å gå innover her, sånn. Og så en annen ting også, noe som er trist, og det er sånn som dette her. Hvorfor er det fortsatt så vilt på Ny-Guinea? Jo, for det er ikke noe olje, det er ikke noe gull her inne, men det er, nå siste årene, så er det da blitt mer behov for sjeldne tresorter. Så båter med tømmerhoggere utenifra, de kommer opp elvene, har med seg sigaretter, og så har de med seg alkohol, og så bytter de seg det med innfødte, så da har de også kuttet en meranti til, blant annet. Det er et veldig populært tre som er veldig dyrt og gir veldig høy pris da. Andre steder i verden. Så mange av dem får da sigaretter, og de får alkohol. Og sant, de vet ikke det barna, eller voksne vet ikke at det røyke er farlig her. Så det her litt sitter en guttunge på 10 år og damper som en voksen mann. Veldig spesielt. Jeg må si det bildet her stod på trykk et engelsk blad, noen år etter at jeg hadde solgt en reportasje til et engelsk blad, så stod det på trykk i et engelsk blad, så stod det under bildet, så stod det Jonny Haglund at left. Jeg håper det litt mer informasjon vi egentlig trenger, men det som interessant at jeg blir selvfølgelig ikke fornærmet for det, men han, hadde han visst det, så hadde han blitt kanskje litt fornærmet, fordi at han så på meg som en stor trampen elefant. For det første, jeg gikk med sko på beina, ikke sant? Jeg bråker som en elefant, og ikke er særlig bevegelig, eller han beveger seg som et dyr, ikke sant? Gjennom junglen, han klatrer i trær og er mye mer bevegelig enn meg, så han ville ikke være som meg, dessuten så var jeg hårete. Og så håret, hva slags menneske, det ikke menneskelig det, synes dem da. Men etter hvert som vi kommer så inn i dypet da, så er det, altså vi kom til en landsby som heter Darwin, fikk vi beskjed om at den het da. Og vi er visst nok da, eller var visst nok de første menneskene, som hvite menneskene som kom hit. Men ikke sant, det ikke sånn at folk ser oss, og så blir de helt, ja, de blir redde da, men de vet jo hvem vi er, hva vi er da, for det første så går jo, ikke sant, folk ser oss, og så går jungel, kan si, tromma da, videre, at nå kommer noen hvite, ikke sant, inn her, og så har de selvfølgelig hørt om mennesker som oss, men mange av barna spesielt har aldri sett sånn som oss før, også mange voksne da. Men man ser på de menneskene, hvordan de er skapt for å være jungel, se på føttene til en mann der, og så den balansen, den vegelsen disse menneskene har, er helt fenomenalt. Vi kom til landsbyen og var der noen dager. Det er veldig fascinerende å være sammen med sånne mennesker. Men nok en gang dette med medisiner, jeg så veldig mange som har plaget forskjellige ting, som en jente her, sånn du ser huden hennes, jeg er helt skjellet, jeg vet ikke hva det er for noe jeg, men i hvert fall så, det var liksom, det var ikke noe. Og så en annen ting som jeg merket også, de drikker så lite som mulig. Ingen kan svømme, i hvert fall det de fortalte, det jeg har også hørt før. Og de drikker så lite vann som mulig. Jeg aner ikke hvorfor. En annen ting som stusset på også var, jeg ble spurt om jeg hadde noen batterier. Altså batterier, altså tenker jeg, det er ikke noe radio, det er ikke noe Walkman, det er ikke noe sånne ting her sånn. Hva skal de batterier? Jo, de kutter opp batterien i to, og så bruker de syre, batterisyre, til å brenne prikker i huden. Ser han gubben her sånn, han har jo da noen prikker på kroppen. Det er vist brent med batterisyre, for da blir det liksom tatuering da. Da blir det kul. Og barnedødeligheten er på 50%. Og så halvparten av de barna som blir født, de dør før de fyller 5 år. Ifølge han Paul Taylor, også andre kilder jeg har da. Så det er
Det er et spesielt sted. For meg da, selvfølgelig, jeg går jo med sko på beina, men du blir aldri tørr, ikke sant? Og det gjør at huden blir slitt hele tiden, så etter noen uker så var jo beina mine sånn, selv om jeg behandlet dem og prøvde å passe på, men sånn blir det, og det er umulig å unngå også. Etter hvert så kom vi da til stedet hvor vi skulle padle nedover da, tilbake mot sivilisasjonen. Og vi hadde med en alley-kano, som vi da satte på elva og dro nedover. Etter hvert så kom vi da til Sengo. Og her har vi allerede ordnet, Sengo ligger her sånn, midt i regnskogen, det er jo også midt i skogen da, ikke sant? Her har vi allerede ordnet med et fly som jeg har booket og betalt for på forhånd, som skal komme og hente oss. Vi venter, ikke sant, og tar noen bilder i byen og rusler rundt og møter mennesker, og går til det kontoret da, på en liten, sånn, liten flyplass der, og så sier de at nei, det er dårlig vær, flyet kommer ikke, det kommer kanskje et fly om 4 dager. Og så, ikke sant, da kan det fortsatt skje at det flyet ikke kommer i hele tatt, eller kanskje kommer om 4 uker, så vi tok ikke sjansen på å vente, så det vi gjorde da var å finne alternativer. Og da ble det også reise da med båter og motorsykler til fots og biler. Det ser en stipplet linje her, helt tilbake da til Merauke. Det begynte med en 10 timers tur med speedbåt på elva, med masse tømmertråkker som ligger såpass mye under vannoverflaten. Og da han gubben tok på seg hjelm, så skjønte jeg at det kunne være litt risiko her da. Men etter 10 timer kom vi til Banamepe. Og etter mye om og menn så fant vi et team som drev og bygde broer inne i junglen. Så vi fikk lov til da å leie den bilen der. Alt kostet penger selvfølgelig. Og det var da en sånn 16 timers tur i gjørme. Offroad. Ting som da... Nå sitter jeg og tenker tilbake nå, så tenker jeg, ja det var spennende. Men akkurat der da, jeg var trøtt og sliten og myggen surret og det regnet litt og... Og så da vi kom da til disse broene som de gutta har bygd da, så var ikke det akkurat Golden Gate, for å si det sånn. I alle fall, dette er jo en av de største eventyrene jeg har vært på, sånn med jungel og den type landskap og den type stammer da. Men jeg skal reise videre til Sudan. Det også er et land hvor det bare er massevis av eventyr, ikke sant? Og ute i ørkenen i Sudan, så er det mye gull og mye kveg. Og jeg hadde jo med meg, jeg var jo her alene da. Men jeg leier jo alltid folk, jeg har en lokal fyr som tolk, og så hadde jeg med en sjåfør, og så leide jeg en bil, og så dro vi da inn noe som kalles for det Edamasin, heter området her sånn. Og her bor forlattene, uttales det vel. Langt ut i ødemarka i Sudan. Og det som er spesielt med dem er at de dyrker sort magi, og så er de veldig opptatt av kveget sitt. For dem så er kveg på jordet, det er samme som penger i banken. Men på grunn av klimaproblemene de siste 10 årene, så hvor det har blitt tørrere og tørrere, så må det gå hvert år nå 6 måneder for å finne vegetasjon til kveget sitt. De fortalte meg at da de var unge, eller da deres fedre var unge, så behøvde det ikke gå så langt, da gikk det kanskje 2 måneder. Nå må det gå lenger og lenger for hvert år for å finne mat til dyra sine. Mens gutta drar på tur, så er kvinner og barn hjemme i landsbyen. Og da er de helt alene. Bare de eldre mennene og kvinner og barn er der sånn. Noe kveg blir inn der for å gi mat til folket, altså da med tanke på melk. Det er et veldig spesielt forhold til kveget sitt. Og så de er så tamme som kjærlige pussekatter, og så gutta går bort til dem og står inntil disse her svære gamle kuene med store horn. Og de er akkurat som hunder, og så de klapper dem og koser med dem. Altid når jeg er på reise så har jeg med gaver til de jeg skal møte. Fordi jeg synes det er greit å komme, jeg tar bilder av dem, og her er gaver jeg prøver å unngå å gi penger, men selv om det ikke alltid er like lett, men i alle fall gaver. Her hadde jeg med meg masse solbriller, for det er jo sterk sol, ikke sant? Men det de var så veldig glad i da, det var ikke selve solbriller, men den lappen som hang på solbrillene. Så alle fløy ut med den solbriller lapp da som hang ned. Det var det gjeveste ved solbrillene. Og her er gutta da ute og går, og bare se, de har talt meg at det, Om sommeren da, når det er
når det etter regntida, så alt det her sånn grønt. Men så tørker det opp med en gang regnet forsvinner, så tørker alt opp og blir helt som ørken. Og de sa det at da de var unge, så var det her grønt hele året. Men i et område hvor det så tørt, og hvor tørken har nå blitt verre og verre, så det noe som heter sandstormer, og det var her opplevde jeg en helt spesiell sandstorm. Jeg ser jo denne landsbyen, så ser jeg langt unna, så ser jeg at det kommer ordentlig uvær, ikke sant? Og så begynner det å blåse. Og du kan si, altså snøstorm, jeg har opplevd det også mange ganger selvfølgelig, det ubehagelig nok det, når det blåser skikkelig, og snøen kommer i ansiktet og ned i nakken, alt mulig, men sand hakket verre, og særlig for kamerastyr, ikke minst. Fordi det blåser jo opp alt som småstein, og ikke minst kumøkk, og alt blir jo bare dratt opp i vinden og kommer feiene mot deg. Dette disse folk vant med, likevel så det selvfølgelig ikke akkurat, det ikke behagelig. Men som fotograf da, så kan jeg ikke gå inn i teltet da, jeg må jo på en måte, det da jeg har motivene her, ikke sant? Og da jeg avhengig av at kamerastyret mitt tåler en liten støyt. Og det har jeg heldigvis ikke blitt skuffet på det noen gang da, men... Det klart viktig å ikke rette kameralinsa mot stormen, da, så det greit at den med vinds. Og det helt utrolig, men det som også, at folk må ut for å kvege bli redde, ikke sant? Så de må prøve å samle dem og roe dem med, da, så at de ikke forsvinner ut alle kanter. Og selvfølgelig når straks stormen på en måte ga seg, da, sandstormen, så kom det jo regn i bøtter og spann for å gni sanda ordentlig inn i fotografen og ikke minst i kamerastyret. Jeg fikk jo en torne inn i øyet her, som satt seg på innsiden av øyelokket, så hver gang jeg blunket, så skrapet han inn til øyet på det. Det var ikke noe rett. Men, og det var jo mange dager til vi kom til nærmeste legekontor, og da jeg kom dit, så var jeg helt rød på øyet og hadde vondt. Og han kikket inn i øyet mitt, og no, there is nothing here, sånn. Så fikk jeg tak i speil da, på et lite sånn, hotell, og fikk vrengt øyelokket der, så fikk jeg nappa ut en torne med pinsett. Da. Det var godt, men det sånn det å være fotograf, og det sånn det å være ute i disse her områdene her. Jeg skal avslutte med noen bilder fra litt andre forhold, høyere fjell. Dette her også en av de turene som jeg husker best av alle jeg har vært på, langt oppe i Himalaya-fjellene. Det begynte i Kathmandu, og så ser dere Num, som til høyre da, i Nepal, mot Makalu Nasjonalpark, øst i Nepal. Starter med å reise fra... Man kan jo fly selvfølgelig da, til i nærheten av Num, da, men jeg prøver å unngå fly. Jeg liker å reise ved landjorda, og du ser mer og du opplever mer. Men i alle fall, vi valgte jo da en bil som ikke akkurat var tipptopp. Fylte den opp, og vi kjørte. Dårlig, og Nepal har jo ikke akkurat god vei. Det veldig dårlig vei i Nepal. Det tok ikke lang tid, for det begynte å koke og boble, og så punkterte vi, og så ga sjåføren opp. Sorry, den bilen går ikke videre. Så da måtte vi bytte bil, og vi var da allerede forsinket en dag, ikke sant? Så fikk vi en ny bil da, som heldigvis gikk forover da. Men ikke sant, nok en gang, veiene ikke så gode her, og selv om dette er en såkalt Tata Sumo, en indisk bil, en ser det som firestreker, men det ikke firestreker, det hvis du heldigvis det ett hjul som drar. Og vi sto fast selvfølgelig i sand og vi gjør med etter hvert også da. Så det tok jo våtter og vinter før vi da endelig kunne se fjellene. Altså vi svetta jo som pokker ned lavlandet og så bare flatmark. Og så, men så til slutt da, så etter noen dager så var vi oppe i fjellene i Num da. Nå har planen å gå fra Num til Lukla. Det en 3 ukers fottur, sånn cirka, over da veldig høye fjellpass. Og vi begynner da, altså, det laveste punktet på rundt 700 høydemeter, og så skal vi opp til 6146 høydemeter på det høyeste. Så det en voldsom stigning da. Og dette her det laveste punktet på turen. Og sånn gikk vi. Vi hadde med oss en del portere, folk som hjelper oss å bære. Men jeg vel opptatt av det at de ikke bærer for mye. Ikke fordi at de så veldig snille og flink, men fordi at
hvis vi har med oss en porter som bærer 30 kilo på ryggen, og vi midt inne I fjellene, og han knekker beinet fordi han har så mye på ryggen, så har vi et problem. Så vi passet på at alle sammen bar maks 22 kilo, og sammen med jeg også bar jo godt over 20 kilo på ryggen, og sammen med de to kameratene mine også. Så det fungerte bra. Og det her jo da i Sherpanes område. Sherpane jo en folkegruppe I Øst I Nepal, og det å være her sånn, også bare, det starter så langt nede og gå opp og møte menneskene til små landsbyene, Og det her et sted hvor det ikke det sjeldent folk I vår del av verden, det ikke en av de berømte trekkingrutene rundt Annapurna eller Mount Everest Base Camp. Det et sted hvor det kun de ivrigste vestlige tar på seg skoene og går. Etter hvert som vi klatrer oppover I fjellene, så blir jo utsikten bedre, fjell og daler. Og fordelen med å begynne så langt nede og gå så sagt oppover jo også på en høydesyke, da, ikke sant? Og etter hvert så kom vi da opp mot 4000 meter, og dette området her også litt spesielt, ikke bare fordi det litt, det lite besøkt, men fordi dette her passet her sånn, jeg ser oss litt nede til høyre der, dette her kalles for, fjellpasset kalles for Shiptonla, og Erik Shipton var jo en veldig kjent fjellklatrer I sin tid, og I 1951 tok han bilder av hva som man tror da fotsporet, til en anskyldig snømann. Et område her det område hvor det en anskyldig snømann skal leve. Jeg må jo si at jeg ikke særlig overtroisk av meg, og jeg tror vel ikke på den anskyldige snømannen. Jeg skal ønske den eksisterte, men jeg tror ikke den finnes. Men jeg fascineres av mennesker som virkelig tror på at den finnes. Det fascinerer meg. Og selvfølgelig flere reporterne våre, de jo helt sikre på at den finnes. Og den finnes I området her. Men den snill, sier de. Bortsett fra en liten ting som vi kommer til snart. Vi krysset fjellpasset, Shiptonla, og ned til 3000 meter igjen I skog, og hvor gutta da selvfølgelig sitter, vi sitter rundt bålet, og et par av dem snakker engelsk, og de fortalte historier, ikke sant, via de andre, altså, fra de andre da, om møte med anskyldig snømann, om andre sagn og legender oppe I fjellene her, som jeg synes veldig fascinerende. Sitter her rundt bålet og snakker om det. Vi fortsetter oppover, innover I fjellet, høyere opp, kommer til Jangle Karka. Jangle Karka så møtte vi en fyr som driver å samle noe som heter for Yarsa Gumba. Yarsa Gumba, det en blanding av insekt og plante. Dette her sånn. Det også, I Kina, så kan man, jeg snakket faktisk med en kamerat I Kina I går via mail, da, og han sa til meg at per nå så får du solgt 1 kilo Yarsa Gumba for $10,000. Fordi det her såkalt Himalayas egen Viagra, da. Samtidig som også skal kurere alt fra kreft til flinskalla ja, iser. Så dette veldig populært I Kina, og han var oppi her for å samle dette greiene her sånn. Veldig spesielle saker. Fjellene blir høyere, vi kommer høyere opp, vi passer I 4000 meter, Jangle Karka. Og som fotograf så det selvfølgelig viktig å prøve også skildre dette her best mulig I bildene mine, for å fortelle folk som ikke har peiling på bilder, hvordan, altså, som sier at, oi, her var det fint, eller, det var flott. Det jeg opptatt av. Fordi jeg ønsker selvfølgelig å fange flest mulig med bildene, sånn at folk har lyst til å lese den reportasjen her, lyst til å se på de bildene, og så kanskje drømme seg bort til det stedet her, eller planlegge å reise dit selv en eller annen gang, ikke sant? Det det som målet mitt da, med bildene mine. Etter hvert kom vi til noe som heter Makalu Base Camp på 4870 meter, og det som har skjedd nå at vi jo 10 stykker, at Roger, en av mine norske venner, han høydesyk, og vi tør ikke å la han bli med videre, fordi at vi skal over 2 veldig høye fjellpass, og vi skal være oppe I stor høyde over lengre tid, så vi må prøve å få han hjem igjen. Og det litt vanskelig, fordi at vi har ikke med satellittelefonen vi, ikke sant? Det koster masse penger, og jeg hadde ikke det I budsjettet mitt, for å si det sånn. Så vi da på Makalu Base Camp I 2 netter, og så planlegger vi hva vi skal gjøre for noen. Og mens vi da, så ligger da, Makalu ligger rett bak oss. Dette fjellet sånn, et av de største fjellene I verden. Det på litt under 8500 meter. Også et av de vanskeligste fjellene å bestige, hvis nok, av denne sorten her, fordi at det sterk vind og ja, teknisk vanskelig, hvis nok. Så vi driver og klatrer opp på denne toppen her for å se litt på fjellet, og jeg tar bilder, ikke sant, og koser oss. Det bare et fantastisk sted å være, ikke sant.
Sover ute under... Det kaldt som pokker, 20 kuldegrader om morgenen. Og så møter vi heldigvis to fjellklatrere som kommer inn med helikopter. De har kommet inn et annet sted med helikopter, altså vi fikk ikke på en måte hijacka det helikopteret for å få sendt Roger hjem. Men de har med seg satellittelefon, så vi får ringt. Han typen her med oransje dress, han fra Georgia. Altså han en helt egen, kunne jeg skrevet en reportasje om. Han politiker i Georgia, vært utsatt for to bombeangrep. I Georgia, han visst nok veldig close med mafian da. Det en annen historie. Han hadde satellittelefon, vi fikk ringt, og der står Roger og venter, og så kommer til slutt av helikopteret, sender Roger ut av fjellene, og det kostet $10,000 å få han ut derfra. Når jeg var med var det faktisk, jeg tror bare 90,000 kroner han hadde betalt for det. Spiller ingen rolle, han hadde forsikring, heldigvis da. Vi, Roy og jeg, som klatret sammen med meg, vi ble igjen her, og hadde en dag ekstra her, hvor vi øvde litt på tau og sånt, og rappeller i fjellene. Og så begynte vi å gå inn da, oppover. Og nå det snakk om oppover. Nå det virkelig opp i høyden, tynn luft. Ingen mennesker. Ikke vegetasjon. Og dårlig med stier. Etter hvert så kom vi da til noe som er kalt for Swiss Base Camp, av en eller annen grunn. Jeg vet ikke hvorfor den kalles for det, men i alle fall høyt oppe på fjellet, opp i fjellet. Rundt litt over 5000 meter. Herifra går det videre oppover mot da Sherpani Col, som en fjellpass vi skal klatre opp, bestige. Og her kommer vi da til Sherpani Col Base Camp på ca. 5700 meter. Og her det en morsom ting. Til venstre ligger en liten grotte. Du ser det nærmere bildet her sånn. Den som han, kameraten min, Roy, går mot der. Det en grotte i isbreen. Ikke sant? Jeg er jo, vi også, Roger, er veldig nysgjerrig, ikke sant, på alt mulig, så vi klatrer opp hit. Det veldig tungt å gå, den så høyt, men vi går opp hit og finner da denne grotta. Veldig fint. Is alt mulig, men her inne så ser vi at han liksom, steiner har fryst fast i isbrenn. Og så finner jeg noe som, hvis du virkelig setter fantasien til, så kan det tolkes som fotspor inne i denne ubørte grotta, ikke sant, isbregrotte. Så jeg går tilbake da til campen og sier til Lakpa, som en av de eldre reporterne våre, og sier at det en sånn fotspår oppe av Norskyldig snømann. Og det ble en helt trasse, så sier han at, vet du hva? Den Norskyldig snømann, den lever her sånn. Den veldig grei, men hvis du begynner å pirke borti han, så det ikke høyde og kulde du skal bekymre deg for lenger, mente han da. Så han var veldig bekymret for at jeg hadde gått opp her og begynt å leite etter den Norskyldig snømann. Jeg skal la han være fred, mente han da. Jeg synes sånne ting litt fascinerende, ikke sant? Neste morgen, opp klokken halv ett eller halv to, stod vi opp, og så klokken halv tre tok vi på oss, pakket sammen etter litt frokost, og begynte å gå da mot Sherpani Col. Opp over da fjellet. Og det viktig å påpeke det at dette her ikke noe sånn, det her ikke Mount Everest, det ikke K2, det ikke noe sånt jeg skal bestige noen ukjente ting, men jeg mener det med eventyr handler om hvordan du, også, hvordan jeg oppleve eventyr. Og for meg så det her kjempeeventyr. Jeg i Yetiens rike, oppe på toppen av noen av de høyeste fjellene i verden, og opplever denne her verden her sånn. Og det det viktigste for meg. Ikke det at jeg skal være førstemann som krysser Sherpani Col i underbuksa, eller førstemann som går ditt alene. Eller, det ikke det det handler om for meg i det hele tatt. Det handler mer om for meg å oppleve mitt eventyr. Og for meg så var det eventyr. Det slitsomt. Men nå det ikke langt å gå. Jeg på rundt 6100 meter nå. Så vi har ikke mer enn 50 meter av cirka stigning igjen. Så vi over passet. Vi begynte å gå klokka halv tre natt. Begynte vi å gå. Klokka nå? Aner ikke. Men det har gått lenge nok for meg i hvert fall. Og etter hvert da, så kom vi på toppen. 6146 meter, Sherpani Col. Derfra var det rappell ned til Barunse isbreen, og jeg stod selvfølgelig igjen og ventet på toppen, for jeg så et godt bilde, og det jeg nesten med fotograf, du ser alltid bilder, ikke sant? Og så det ville jeg ha. Og da koster det på den tiden det tar, energien tar ekstra få det bildet. Så jeg ba gutta gå ned og fortsette å krysse den der. Det ca. 4 kilometer å gå på den isbreen og over til neste kant, som jeg kan se det fjerne der, som kalles for West Col da. Jeg står og ventet, og så var jeg litt heldig og fikk sånn skylaget var på min side, og så fikk jeg gutta akkurat i den der lysåpningen der nede.
West Col er beryktet som det farligste fjellpasset I Nepal. Og jeg skal vise bildet hvorfor det det da. Det fordi at det ikke det så veldig vanskelig, men det det at det farlig fordi det mye løse steiner her sånn. Og rappellen ned her sånn, så ligger gutta og slapper av, og der ser vi fjellpasset akkurat der han står, han helt han øverst der. Og der han sitter på huk nå, det der fjellpasset, og derifra ned, rappellen ned der sånn, så det, her ser vi rappellen ned, så det ikke veldig bratt heller, men det veldig løse steiner, og det vært uheld her, hvor folk har, og steiner har løsnet, og folk har blitt knust av steiner, fått stein I hodet. Deretter var det ned til noe som ligger under her, kalt for Hunku-isbreen på 5800 meter. Og vi gikk vel, jeg tror det var 15 timer vi gikk før vi kom da til campstedet vårt. Her camper vi. Planen var da neste dag å hvile, og så gå til noe som heter Ampalachala, et fjellpass på rundt 5000 meter, og krysse det, og så skulle vi være tilbake I den der turistsirkelen, kan du si, hvor turistene går, hvor det var små hoteller og mat og alt mulig. Men selvfølgelig våkner vi da til neste dag, snø og tjukk tåke, og det betyr at vi ikke kunne ta den ruta, fordi at Ampalachala litt snøskred utsatt. Da. En annen ting, dette meg da, som dere sikkert ser, og jeg kjøpte jo solkrem I Nepal, før jeg skal på fjellet, høy solkrem, men jeg putta på den solkremen, jeg ble litt rød I ansiktet, så viser det seg det at det en sånn ting I Nepal, du får sånn der whitening, og så, jeg så ikke en lille skrift hvor det stod sunscreen with whitening, for folk ønsker å være hvite, vet du. Så jeg putta på den I kremen, og det sånn der, og den der hvite blekemiddelen de hadde I solkremen gjorde at jeg ble jo så sår I ansiktet, at det en merkelig verden vi lever I, når folk ønsker å være lysere I huden, og så utrolig. Men samme av det, jeg ble sår og oppdaget det slutt, og da tok jeg på meg den kremen jeg hadde med fra Norge. Da. I alle fall da, så måtte vi da planlegge en ny tur, vi kunne ikke gå over det fjellet, så vi måtte da begynne å gå en 5 dagers ekstra tur, og det skal jeg love når du har lite mat igjen. Noe av maten mistet vi også I en bredsprekk faktisk på vei ned fra den Sherpanje Col. Lite mat igjen, og da måtte du gå 5 dager ekstra I så stor høyde, og du var sliten, vært nå på tur I 3 uker. Det var en tøff avgjørelse, men sånn, den tar du. Du tenker ikke, nei, jeg tar sjansen, og så dør vi alle mann. Det ikke aktuelt. Men I alle fall da, så var det da å fortsette nedover. Helt uberørt terreng. Fantastisk fin tur. Og vilt og øde. Etter hvert så kom det stier til syne, og så kom vi til et sted som heter Kogme Digma. Og du kan se øverst til høyre, så ser du to av gutta som sammen med meg. Og Kogme Digma en liten, ikke landsby, det en liten, det 2-3 hus vel. Og her fikk vi da varm te, og så fikk vi popcorn. Vi sprut røde I ansiktet begge to, ikke fordi vi solbrent, men på grunn av kulla, og på grunn av jeg, da, på grunn av den fordømrede whiteningen, hadde solkremen. Så, ja. Og så måtte vi da krysse nok et pass, mer av la, på over 5000 meter, I tjukk tåke, og med bredsprekker og alt mulig, så det var en sånn halvveis risikotur det også. Og når vi krysset til slutt, Satrevala på 4600 meter, og da vi gikk over, sånn husker jeg veldig godt, du kan se der nede, helt nederst, da ser du gruppa mi, så husker jeg en ting, jeg hadde slått på mobiltelefonen min, da vi begynte å gå opp fjellpasset, og så hørte jeg, da jeg gikk nedover, hørte jeg plutselig at det dura I telefonen min, plutselig fikk vi da så kontakt med verden. Og det var greit, for det greit å få sagt det fra hjemme da, fordi at det var snakk om å sende ut en redningspatrulje for å finne oss. Vi var jo tross alt 5 dager forsinket til bestemmelsestedet vårt. Og det var faktisk, under dette uværet, så var det folk, turister, som ble borte I fjellene her. Sånn. I alle fall, etter hvert så kom vi da til Lukla, fikk oss mat, seng, dusj, og så var det herfra fly via en av verdens farligste flyplasser tilbake da til Kathmandu. Og det var det jeg hadde I dag, litt lengre dag enn alle dagene, men takk for meg. Og hvis du vil vite noe mer om meg og det jeg driver med, så bare følg meg på Instagram. Alt det der, websiden min, alt mulig, finner vel på foto.no sine sider. Så takk for meg, takk for nå.